2022 over, og vi i Oljedirektoratet skal presentere året som har vært på norsk sokkel. Men det som skjer i Norge påvirkes av det som skjer i verden. Russland slo til ved morgengry. Sirenene i Ukrainas hovedstad Kiev varslet at krigen er i gang. Det er helt absurd å tenke på at dette skjer i Europa. Selv om det kan være vanskelig å forholde seg til, så må vi det. For krig har mange ringvirkninger. Polen og Bulgaria vil ikke betale for russisk gass i rubler. Nå kutter Russland leveransene. Og i kveld så er 40% av Kievs innbyggere uten strøm. Norge er en av de største produsentene av olje og gass til Europa. Vi bidrar med energisikkerhet, og norsk gass har aldri vært viktigere. Gassrørledningene Nord Stream 1 og 2 skulle være eksempler på at Russland og Europa nå hadde lagt kald krig bak seg, men hvem kan ha ønsket å sprenge ledningene? Bildene tatt av det danske forsvaret forteller om store utslipp. Alle mistenkelige observasjoner blir registrert og rapportert til Forsvarets operative hovedkvarter og NATO. Mannskapet om bord har nok en spesielt forhold til å være på jobb nå om dagen. På tross av en urolig og krevende periode går det unna på norsk sokkel. Produksjonen er høy, og selskapene leverer rekordresultater. Vi har hatt bedre leteår, men myndighetene mottok mange utbyggingsplaner i 2022. Den midlertidige endringen i petroleumsskatteloven fra 2020 har bidratt her. Det betyr at det også blir høy aktivitet i årene fremover. Olje og gass blir en viktig del av energimiksen fremover. Men energimarkedet er i endring. Utslippene skal ned, og fornybar energi blir en nødvendig del av løsningen. Havvindsatsingen er et kinderegg, fordi det gir oss mer fornybar energi. Det gir oss muligheten for å kutte klimagassutslipp, men kanskje det aller viktigste det er at det legger til rette for nye industrielle muligheter i Norge. For å nå klimamålet har EU satset stort på fornybar energi fra sol og vindkraft. Men sol og vindkraft varierer med værforholdene, og gass bidrar til forutsigbarhet i markedet. I tillegg til gass har norsk sokkel på gode dager både sol og vind. Våre enorme havområder og gode vindforhold gir et godt utgangspunkt for å produsere kraft fra havvind. For å lykkes i energiomstillingen trenger vi grunnstoffer som kobber, kobolt og sink, i tillegg til en rekke sjeldne jordarter. For eksempel trenger vindturbiner en stor mengde dysprosium. Og utvinning av havbunnsmineraler kan bli en ny næring på norsk sokkel. Vi kan ikke bare hente ut ressurser fra norsk sokkel. Den er en ressurs i seg selv. Vi har stor kapasitet til lagring av CO2 i undergrunnen, og ser en stadig økende interesse på areal. Til nå er det tildelt 3 letelisenser til lagring av CO2 på norsk sokkel. Langskip-prosjektet er godt i gang og har boret de 2 første injeksjonsbrønnene for CO2. Dette er historisk. Det er avgjørende viktig for å nå klimamål at vi får CO2 ned langt under havbunnen og ikke opp i atmosfæren. 2022 har vært et hendelsesrikt år, og det er mange fremskritt å glede seg over. Til tross for urolighetene har virksomheten gått som normalt. Verden er i endring, og hvordan dette året blir, er vanskelig å spå. Men Norge skal fortsatt være en stabil og langsiktig leverandør av energi til Europa. Velkommen til Sokkelåret 2022. Ja, 2022 ble et kontrastfylt år med krig og energikrise i Europa, og samtidig høy aktivitet i olje- og gassnæringen i Norge. Sokkelåret 2022 var et år der næringen og myndighetene satte alle kluter til, og klarte å få til et betydelig løft i gassproduksjonen. Samtidig ble det levert mange investeringsbeslutninger om nye prosjekt. Det er sjelden det blir investert så mye for fremtiden. Det betyr, som Kristine sa i filmen, at Norge fortsatt kan være en stabil og langsiktig leverandør av energi til Europa.
Dette også godt nytt for norsk leverandørindustri, og godt nytt for verdiskapingen og velferden som kommer fra ressursene på sokkelen. Vi ser igjen rekordhøy verdiskaping fra norsk sokkel. De 2 siste årene, og spesielt de årene vi nå har lagt bak oss, skiller seg markant ut. Eksportverdien av olje og gass var 3 ganger høyere enn nivået vi har lagt på de siste 10 årene. Høye produktpriser, spesielt for gass, og høy og stabil produksjon har bidratt til dette. I fjor ble det eksportert olje og gass for norsk sokkel for hele 1735 milliarder kroner. Det tilsvarer nesten et helt statsbudsjett. Ser vi noen år fremover, viser dette bildet at norsk petroleumsindustri på ingen måte er på vei inn i solnedgangen. Denne figuren viser total produksjon av petroleum fra starten og frem til i dag, med prognose 5 år frem i tid. Produksjonen ligger på et høyt nivå og øker de neste årene. I 2022 ble det totalt produsert om lag 230 millioner standard kubikkmeter oljeekvivalenter. Dette tilsvarer om lag 4 millioner fat per dag. Det er flere årsaker til det høye og stabile produksjonsnivået som vi nå ser. For det første har vi hele 93 felt på sokkelen. For det andre har vi flere felt blitt satt i produksjon. I fjor sommer startet Nova opp sin produksjon, og i desember kom Njord i drift. I tillegg startet Johan Sverdrup fase 2 opp i desember. I de neste årene kommer det flere nye felt i produksjon. Sist, men ikke minst, så produserer eldre felt lenger og mer enn tidligere antatt. Snorre markerte i fjor at det var 30 år siden produksjonsstart, 10 år etter opprinnelig forventet levetid. Valhall passerte 40 år med produksjon, og legger nå planer for 40 nye år. Ekofisk, som feirer 50 år i 2021, har fått innvilget lisensforlengelse helt frem til 2048. I 2022 har det handlet mye om gass. Gassproduksjonen fra norsk sokkel har holdt seg på et stabilt høyt nivå over flere år, og utgjør nå over halvparten av produksjonen på sokkelen. La meg snakke litt mer om dette. Etter at gasstilførselen fra Russland til Europa ble redusert, kom det forespørsler om det var mulig å øke gassproduksjonen fra norsk sokkel. Heldigvis startet produksjonen på Snøhvit opp igjen i juni. Det bidro til å øke produksjonen med om lag 3 milliarder standard kubikkmeter sammenlignet med 2021, da Snøhvit var nedstengt. Operatørene har også gjort en strålende jobb med regulariteten på anleggene. Det har resultert i veldig høy oppetid og dermed høye gassleveranser. Så har noen felt etter søknad fått anledning til å redusere injeksjon av gass, slik at de har kunnet eksportere mer. Dette gjelder for eksempel Gina Krog og Visund. Og i tillegg har feltene Troll, Oseberg og Heidrun fått øke produksjonstillatelsene. Til sammen har dette resultert i en økt gassproduksjon på 9 milliarder standard kubikkmeter gass. Det er 8% mer enn i 2021. Men er det egentlig så mye da? Ja, Norges gassproduksjon i 2022 tilsvarer for eksempel gassforbruket til 1/3 av alle tyske husholdninger. Eller gjort om til energi, så utgjør denne økningen 100 terawattimer. Figuren til høyre viser hvor mye energi dette representerer, sammenlignet med Norges energiproduksjon fra vannkraft og vindkraft. Dette er altså store tall, og dette bidraget fra Norge har vært svært viktig for energisikkerheten i Europa dette året. Og Norge er nå den største gassleverandøren til Europa. Gassproduksjonen er forventet å ligge på 2022-nivå de neste 4-5 årene. For å opprettholde produksjonen på sokkelen over tid, må det jevnlig bli tatt nye investeringsbeslutninger. I så måte har 2022 vært et svært godt år. Myndighetene har tatt imot 13 planer for nye feltutbygginger i 2022. I tillegg har vi mottatt planer for prosjekter som vil øke utvinningen nær eksisterende felt, eller gi forlenget levetid. Det er også tatt beslutninger om store investeringer på eksisterende felt. Ifølge rettighetshaverne sine tall innebærer dette til sammen investeringer på om lag 300 milliarder kroner, og en samlet nåverdi på over 200 milliarder kroner. Prosjektene gir en samlet reservetilvekst på om lag 250 millioner standard kubikkmeter oljeekvivalenter.
Halvparten av dette er gass. Gjennom utbyggingene blir det etablert ny infrastruktur for produksjon og transport av olje og gass. Yggdrasil-prosjektet etablerer infrastruktur i et nytt område på sokkelen. Dette legger grunnlag for videreutvikling av ressursene i dette området i lang tid fremover. Tilsvarende gir en ny produksjonsplattform på Valhall grunnlag for både forlenget og økt utvinning fra Valhallfeltet, i tillegg til også å motta gass fra Fenris og eventuelle nye funn i området. Alle disse nye prosjektene bidrar til produksjonen på sokkelen fra 2024 og i flere tiår fremover. Det grepet som Stortinget tok i 2020 med å vedta en midlertidig skatteendring har bidratt til å akselerere flere prosjekt. Dette fører til økt produksjon av olje og gass på kort sikt. Samtidig bidrar det til at norsk leverandørindustri og norske verft har god ordretilgang de neste årene. Og nettopp det var hensikten med denne ordningen. Denne figuren viser investeringer i felt, funn og leteaktivitet fra 2016 og prognoser 5 år fremover. Disse tallene er basert på data innrapportert fra operatørene samt Oljedirektoratet sine egne vurderinger. Med de investeringsbeslutningene som ble tatt i 2022, viser våre prognoser at investeringsnivået på sokkelen øker de neste årene frem mot 2025, for så å gå litt ned igjen. Vi ser at investeringsanslag for prosjekt som er levert i utbyggingsplan i fjor har økt i forhold til tidligere planer. De økte anslagene knytter seg i hovedsak til prisvekst i markedet, og at enkelte prosjekt har endret omfang. I sum er dette delvis oppveid ved at noen prosjekt er blitt utsatt. Sett over en 10-årsperiode er investeringsnivået på norsk sokkel relativt stabilt. Norsk sokkel er blitt en moden sokkel. Vi har passert 50 år med produksjon. Vi har en betydelig utbygd infrastruktur med innretninger og rørledninger som er svært verdifull. Etter hvert som det blir ledig kapasitet, gjør denne infrastrukturen det mulig å skape store verdier også fra mindre funn. Men de ulike funnene av infrastrukturen har ofte ulike rettighetshavere. Derfor ligger nøkkelen til fremtidig utvikling i å få til god samordning og godt samarbeid mellom de ulike aktørene. Oljedirektoratet er opptatt av god samordning og jobber hver dag for å få dette til. Dette bildet viser Yggdrasil-området, som frem til nylig var mest kjent som Noaka. Denne utbyggingen består av mange mindre funn som hver for seg ikke ville vært lønnsomme, men som nå kan skape store verdier fordi de ulike rettighetshaverne har realisert en felles plan. Slike prosjekter er det flere gode eksempler på. Utbyggingsplanene som myndighetene tok imot i fjor, er Halten Øst, satellitter rundt Skarv og Norne samt Fenris til Valhall gode områdeløsninger. Dette er fremtiden på norsk sokkel. De fleste funn som blir gjort er avhengig av å bli knyttet opp mot eksisterende infrastruktur, eller at de blir utviklet sammen med andre funn i en felles løsning. Derfor blir det viktig at selskapene jobber godt sammen, slik at flest mulig funn kan bli bygd ut for å skape størst mulig verdier til fellesskapet. Dette vil vi i Oljedirektoratet følge godt med på fremover. Hensynet til ytre miljø har alltid vært en integrert del av olje- og gassforvaltningen. Dette hensynet blir ivaretatt i alle faser av virksomheten, fra leiting, utbygging og drift til avslutning av et felt. Næringen er underlagt strenge rammer for utslipp både til luft og sjø. Disse tiltakene har virket, og produksjonen av olje og gass fra norsk sokkel har mellom de laveste utslipp av CO2 per produsert enhet i verden. Denne figuren viser at vi forventer at utslippene også går ned fremover, selv om produksjonen øker. De viktigste årsakene til denne nedgangen er at nye felt blir enten utviklet med kraft fra land, eller blir knyttet til eksisterende infrastruktur, og at det er besluttet alternativ kraftforsyning til eksisterende felt som Troll, Oseberg, Snorre og Gullfaks. De to siste får nå delvis kraftforsyning fra havvindprosjektet Hywind Tampen. Næringen jobber også godt med energieffektivisering. Men selv om utslippene går ned, vil det bli svært krevende å nå målet om å redusere utslippene ned til 50% av nivået i 2005
innen 2030. Vi har lagt bak oss noen år med mange leitebrønner og relativt høy ressurstilvekst fra leiting. I 2022 var leiteaktiviteten på sokkelen fortsatt høy. Det ble avsluttet 32 leitebrønner. Av disse var det 28 undersøkelsesbrønner. Det ble gjort 11 funn, som gir en funnrate på 40%. Dette er bra, men mange av funnene var mindre enn forventet. Ressurstilveksten fra leiting i 2022 er derfor lavere enn i 2021. Men flere av brønnene som ble boret i 2022, ble boret på leitemål der geologene hadde mindre kunnskap om undergrunnen. Så er det positivt at selskapene har vist vilje til også å bore leitebrønner der sannsynligheten for å finne olje eller gass naturligvis er lavere. Dette er faktisk helt nødvendig for å fortsette ressursveksten for norsk sokkel. Læring fra en tørr brønn kan gi kunnskap til neste funn. De 4 største funnene var Lupa og Snøfonn nord i Barentshavet, Kveikje i nordlige Nordsjø og Storjo øst i Norskehavet. Gassfunnet på Lupa i Barentshavet, som ble annonsert helt på tampen av 2022, er spennende. Selv om vi antar at det er store uoppdagede gassressurser i Barentshavet, har mangel på infrastruktur til å eksportere gass gjort at industrien i liten grad har lett etter gass i dette området. Dersom det blir gjort flere gassfunn som kan samordnes med eksisterende felt og funn, kan det på sikt bli grunnlag for ny infrastruktur. Da blir det viktig med fornyet interesse for leiting i dette området. Dette blir det spennende å følge med på fremover. Et annet funn verdt å merke seg er Kveikje i nordlige Nordsjø, et svært modent område på sokkelen. Dette er et område som fortsatt overrasker og som har gitt jevn ressurstilvekst fra leiting over lang tid. Det er fortsatt stor interesse for tilgang på leteareal. I januar 2022 ble det tildelt 53 nye utvinningstillatelser i TFO 2021. Og det var stor interesse for TFO 2022, som hadde søknadsfrist i september. I fjor la vi fram en ny ressursrapport. Der presenterte vi oppdaterte analyser av langsiktige muligheter og utfordringer for petroleumsvirksomheten på norsk sokkel. Rapporten viser at det er betydelige uoppdagede ressurser igjen. Vi har også en portefølje av nærmere 80 funn som blir vurdert for utbygging. Men det er også store gjenværende ressurser i produserende felt med et betydelig potensial for økt utvinning. I rapporten skisserer vi 3 mulighetsbilder for olje- og gassproduksjon og inntekter. Mulighetsbildene reflekterer usikkerheten knyttet både til fremtidig produksjon og til fremtidige inntekter. I tillegg til en forventningsbane viser vi et mulighetsbilde med lav ressurstilvekst, sen teknologiutvikling og liten investeringsvilje. Vi viser også et mulighetsbilde med tilsvarende høy ressurstilvekst, rask teknologiutvikling og stor investeringsvilje. Denne figuren viser at det er et betydelig utfallsrom for produksjonen fra norsk sokkel for de 3 mulighetsbildene. Felles for alle utfallene er at produksjonen faller etter 2030. Hvor raskt og hvor bratt produksjonen faller, avhengig av hvordan vi jobber med å øke utvinningen fra eksisterende felt, hvor raskt vi bygger ut drivverdige funn, og om vi fortsetter med aktiv leiting, både i modne og umodne områder. Disse faktorene påvirker produksjonen og Norges rolle som langsiktig leverandør av olje og gass til Europa. Det kan også gi en stor forskjell i fremtidige inntekter til fellesskapet fra petroleumsvirksomheten. Skal vi opprettholde så høy produksjon som mulig, kreves det at aktiv utvikling og bruk av ny teknologi, vilje til å videreutvikle feltene, vilje til å utvikle funnporteføljen og selskaper som fortsatt leter og helst finner. I tillegg til de tradisjonelle forvaltningsoppgavene har ansvaret til Oljedirektoratet gradvis blitt utvidet til nye områder. Vi har opparbeidet stor kunnskap om sokkelen etter over 50 år med kartlegging. Denne kunnskapen tar vi med oss inn i arbeidet med CO2-lagring og havbunnsmineraler. Men kunnskap om sokkelen er også viktig for plassering av havvindinstallasjoner, som er avhengig av gode bunnforhold, enten de er bunnfaste eller flytende. For å finne ut nøyaktig hvor havvindinstallasjoner bør plasseres,
utfører vi nå detaljerte grunnundersøkelser i områdene Sørlige Nordsjø 2 og Utsira Nord. Karbonfangst og lagring får stadig mer vind i seilene. Det at Langskip nå blir realisert, nok en viktig grunn til det. Northern Lights har nå ferdigstilt 2 injeksjonsbrønner. Det god framgang på terminalen i Øygarden, og byggingen av verdens største transportskip for CO2 i gang. Det økt forståelse i Europa for at karbonfangst og lagring et helt nødvendig virkemiddel i et klimaperspektiv. Og vi har vist at norsk sokkel har stor kapasitet for sikker lagring. Dette har resultert i stor interesse for areal til injeksjon og lagring av CO2. I 2022 tildelte myndighetene 3 letetillatelser for lagring av CO2, 1 i Barentshavet og 2 i Nordsjøen. Disse tillatelsene skal i første omgang gi svar på om arealene godt egnet for CO2-lagring. Mineralvirksomhet på havbunnen på norsk kontinentalsokkel kan bidra til å sikre fremtidig forsyning av viktige metaller i overgangen til lavutslippssamfunnet. I 2022 ble det lagt ned stor innsats for å øke kunnskapsgrunnlaget om mineraler på havbunnen. For det første har Oljedirektoratet analysert data som samlet inn fra vitenskapelige og egne undersøkelser over en 10-årsperiode, og konsolidert denne kunnskapen i en ressursvurdering. For det andre har OD bistått Olje- og energidepartementet med konsekvensutredningen i forbindelse med åpningsprosessen for undersøkelse og utvinning av havbunnsmineraler. Med god hjelp fra flere dyktige norske fagmiljø det etablert et godt kunnskapsgrunnlag. Konsekvensutredningen som nå på høring gjør greie for hva virkninger en åpning for undersøkelse og utvinning kan få for miljøet og antatte næringsrelaterte økonomiske og sosiale forhold. En politisk beslutning rundt åpning forventet i løpet av våren 2023. Og dersom det blir åpnet, og det blir gjort funn av drivverdige mineralforekomster, blir det gjennomført egne konsekvensutredninger av disse før eventuell utvinning kan ta til. På mange måter havbunnsmineraler der utvinning av olje og gass på norsk sokkel var på 60-tallet, før vi i det hele tatt hadde en oljeindustri. Den gode erfaringen om hvordan vi stegvis og basert på kunnskap har bygd opp industrien som i dag rundt olje og gass på norsk sokkel, tar vi med oss inn i arbeidet med havbunnsmineraler. Nå tar vi fatt på 2023, et nytt og spennende år. Da det flere ting som blir viktig. Når planene for utbygging og drift skal bli realisert, forventer vi at næringen viser at den kan gjennomføre disse prosjektene på en god og sikker måte, og slik at de skaper verdier for samfunnet. Så blir det fortsatt viktig at det høy oppmerksomhet rundt sikker og stabil drift, slik at Norge kan bidra til energisikkerhet i Europa. Det blir også viktig at næringen fortsetter å ha blikk på den langsiktige utviklingen av norsk sokkel. Det fortsatt store ressurser på sokkelen, både i felt, funn og i letemuligheter. Det betyr at industrien må fortsette å utvikle feltene som i drift, blant annet ved å bore flere utvinningsbrønner. Industrien må også jobbe videre med funnporteføljen. Det fortsatt mange titalls funn som bør modnes fram mot en beslutning om utbygging. Og industrien må fortsette å lete, slik at vi kan opprettholde en høy produksjon så lenge som mulig. Slik kan Norge forbli en sikker og stabil energileverandør til Europa, også på lengre sikt. Tusen takk for oppmerksomheten.